det er fortsatt lenge til høstens valg, men valgkampen kan synes å være i gang allerede. Da kan jo vilkårene for private barnehager bli en het potet flere steder, for regjeringen har åpnet for å justere de offentlige tilskuddene ved å gi dem for bare et par år av gangen. En drømmesituasjon for å skyve alle de private over stupet, sier du til E24, Mathilde Tybring-Gjedde, du sitter på Stortinget for Høyre. Det var jo dramatisk da, hvordan kan det skje med denne endringen? Nei, altså det som har vært viktig for oss hele veien, det har vært kvalitet i barnehagesektoren, og det er jo kvalitet uavhengig om det er kommunal eller privat barnehage, og det er det som vi fokuserte på ved å stille strenge kvalitetskrav. Og så har jeg nå fått tilbakemelding fra veldig mange barnehager, og særlig små enkeltstående, som er veldig bekymret for den linja som regjeringen legger seg på. Fortell mer om den linja, for det var litt skrint informasjonsmessig fra min side. Ja, altså det er, de er nå i gang med å utrede en rekke endringer. Den ene endringen er at man skal kunne gi kommunene makt til å tidsavgrense tilskudd. Altså du kan få tilskudd annet hvert år, hvert tredje år, for å få lov til å drive. Og det vil jo si, er en drømmesituasjon for på en måte, for eksempel byrådet i Oslo, som har latt leve på nåden til Rødt, og har latt Rødt få gjennomslag for at man ikke skal ha private barnehager. Da kan man jo, ikke sant, det året en barnehage må be om godkjenning, så kan man si at du får ikke godkjenning til å drive videre. Så det er det ene forslaget man utreder, og det andre er at man kan kutte antall plasser i en privat barnehage, selv om det er veldig mange foreldre som søker seg til den barnehagen. Ikke sant? Selv om det er venteliste på den barnehagen, så skal kommunen kunne kutte antall plasser. Og dette skaper jo totalt sett veldig stor uforutsigbarhet for særlig de enkeltstående barnehagene, hvor 2/3 av private barnehager kan, de går i null eller går med underskudd, og de ønsker jo å ansette folk, investere i kompetanse, ta opp lån kanskje for å pusse opp barnehagen. Og når regjeringen er i gang med å utrede dette her, så vet de ikke om de har mulighet til å drive om noen år, og det er urovekkende. Elise Vågen, du er nestleder i utdannings- og forskningskomiteen på Stortinget og representerer Arbeiderpartiet. Hva er det dere vil med disse foreslåtte endringene? Jeg tror det er litt viktig at vi tar hele historien her, fordi at det som er situasjonen i barnehagesektoren nå, at det er veldig stor forskjell blant de private barnehagene. Noen går greit, men så har du veldig mange barnehager, som Mathilde også beskriver her, som sliter økonomisk, som ikke nødvendigvis har den økonomien man trenger for å gjøre investeringer. Det er dessverre ikke noe nytt. Sånn har det vært lenge. Og så var det også sånn at når Høyre satt i regjering, at man fikk tilbakemelding på tilbakemelding fra ekspertutvalg, fra sektoren, så sa at vi trenger et nytt finansieringssystem. Så det vi nå har gått i gang med, er jo nettopp det å utrede et nytt finansieringssystem, for å sørge for nettopp den stabiliteten, som at det ikke har noe å si hva slags barnehage som barnet går i, at du skal få den kvaliteten uavhengig av hvilken kommune det er i. Så dette er rett og slett egentlig bare skremselspropaganda fra Høyre, for dette er jo ikke noe som vi har gått inn for, så det som Høyre beskriver nå, det vi er i prosess med nå, er å egentlig utrede. Og hvis det er sånn at Høyre er uenig når vi nå har lagt frem et endelig forslag, så kan jeg gjerne diskutere det, men dette blir egentlig bare skyggeboksing. Men dette med et tidsavgrenset tilskudd, det er noe dere ikke helt har bestemt dere for, men det er noe dere ser på? Ja, altså for å være konkret på det, så er det noe som utredes, men det er jo også noe av det som et ekspertutvalg som Høyre selv nedsatte, som foreslo i sin tid, som het velferdstjenesteutvalget. Så det er jo noe av det som nå ses på, og to år vil jo helsagt være helt usannsynlig å gå inn på. Men dette er bare en av veldig mange forslag, og hele bakgrunnen er jo nettopp det å skape stabilitet og forutsigbarhet i økonomien til private barnehager. Det verste vi kunne gjort nå er å gjøre sånn som Høyre, og bare putte hendene i lomma, lene oss tilbake og ikke gjort noen ting. Da ville vi gjort det som Høyre nå sier, og tippe barnehagene ut for stupet. Her er det veldig, veldig mye rart. For det første, det var et partssammensatt utvalg som foreslo da at man skulle tidsavgrense tilskudd, og at man skulle kunne la kommunene få lov til å kutte antall plasser. Da sa Høyre med en gang at det er ikke forslaget vi går videre med, fordi det bryter med likebehandlingsprinsippet. I dag så får private barnehager akkurat samme tilskudd per barn som de kommunale barnehagene, og nettopp fordi at vi mener at barn fortjener det samme tilbudet. Kommunene skal ikke ha mulighet til å spare penger ved å kutte tilskudd til de private barnehagene i sin kommune. Og det handler om nettopp om å ivareta barns beste i barnehagesektoren. Så det som regjeringen er i gang med å utrede nå, det skaper selvfølgelig uforutsigbarhet for de private barnehagene. Og men blir man usikker bare av en utredning da, hvis det ikke er et forslag eller noe de engang ja, har sagt at det går inn? Ja, det er jo en lang bane her.
satt jo med mange arbeiderpartipolitikere som brukte ord som velferdsprofitør, og nå skal man stramme kraft innenfor private barnehager, så det er klart det har jo vært en baktanke her blant den endringen man nå vurderer. Og likevel, jeg kunne ønske at Arbeiderpartiet hadde liksom beroliget det med å si vi kommer ikke til å foreslå tidsavgrenset tilskudd, for hva betyr det en del kommuner som Arbeiderpartiet styrer, sammen med blant annet SV? Det betyr jo at kommunene kommer til å se seg litt, at nå kan de da få lov til å presse ut en del private. Det ser man allerede i Oslo. Der har man jo allerede vedtatt og holdt på nå i 8 år med å skyve under private og bruke hundrevis av millioner på å kjøpe private barnehager. Så det er jo et uttalt ønske fra Arbeiderpartiet i mange kommuner. Nei, altså dette er direkte feil. Vi skal ha private barnehager. Det viktigste for oss er kvaliteten. Men det vi vet er at det står dårlig til i økonomien i en del private barnehager. Men styrk den da, i stedet for å foreslå men for å få til det, så er vi nødt til å ha den gjennomgangen som ikke dere gjorde. Dere sendte en rekke forslag på høring, men dere fulgte det ikke opp. At jeg hadde ulike statsråder som satt der, sendte nye forslag på høring, men fulgte det ikke opp i Stortinget. Det vi nå gjør, er noe som er etterspørt også i sektoren, for den trenger forutsigbarheten, og den trenger en stabil økonomi. Når vi ser utviklingen i sektoren som det har vært nå, så har det vært en større andel av de som er kommersielle kjeder, mens at vi ser at mangfoldet i sektoren svekkes, at det er de små, enkeltstående, ideelle barnehagen som har en dårligere økonomi. Det blir mye sånn prosesser som kanskje er litt, går litt over hodet på mange her, så de som lurer på hva slags barnehagepolitikk får vi med Arbeiderpartiet lokalt da, for alle rundt i landet, hva vil du svare på det? Vi skal ha barnehager av alle slag, og det viktigste for oss er ikke hvem som driver barnehagene, men det at vi har gode barnehager i hele landet. Men så har vi gjort viktige grep nå, som sørger for at de pengene som vi bruker på barnehage, enten om det er offentlig tilskudd eller foreldrebarnehager, at de blir i barnehagen. Men jeg må si noe her. Altså, nå må du snakke med dine egne lokalpolitikere i Bergen i Oslo, som har brukt flere 100 millioner kroner de siste årene på å kjøpe opp velfungerende private barnehager, med et uttalt mål om å ha færre private barnehager. Så det er ikke noe jeg finner på. Det er jo velkjent og vært en del av debatten nå i mange år. Men klart, det som Høyre gjorde var at vi innførte krav til bemanning, vi innførte krav til antall pedagoger, vi innførte et nasjonalt økonomisk tilsyn for å holde følge med pengene i barnehagene. Men vi sa nei til forslaget om å for eksempel tidsavgrense tilskudd, for vi vet at dersom en privat barnehage, skal en enkeltstående, skal ta opp lån for å pusse opp barnehagen, og så er det kanskje 2 år til de må be om godkjennelse for å drive videre av sin kommune, så er det alt for uforutsigbart for den barnehagen. Men jeg vet at det er veldig uenighet om hvor mye penger som er i barnesektoren og så videre. Barnesektoren er det veldig lite penger, det kan jeg garantere. Men hvorfor vil ikke dere utrede også hvordan man skal sørge for at de pengene som det offentlige spytter inn, går til barna i barnehagen og de ansatte? Jo, men det er jo alle for oss, alle for at pengene skal gå til... Men er ikke det en del av dette som... Men det er jo ikke det forslaget som man utreder her nå. Det handler ikke om eventuelt å se på kan man stille strengere kvalitetskrav. Jo. Disse forslagene her går jo all hovedsak ut på kan man stramme inn og gi kommunene mer makt på bekostning av foreldrenes mulighet til å velge den barnehagen som er best for dem. Så det er to helt forskjellige ting. Og så vil jeg bare si at det som har vært det viktigste grepene for å få ned marginene, da, hvis man er opptatt av det, det har jo vært å stille krav om bemanning og antall pedagoger. Sannheten er jo at 2/3 av private barnehager går med null eller med underskudd. Og de rammes jo enda mer av forslagene fra Arbeiderpartiet. Vågen. Altså med respekt og milde, det vi nå nettopp gjennomgår, handler om det å stille krav til private barnehager. Det å sørge for at du har kvalitet i barnehagen, uavhengig om den er offentlig eller privat. Men skal du få til det, så henger det jo sammen hvor mye penger de har å rutte med. Men det er dere valgte å sette det tilbake og ikke gjøre noe med det. På tross av et ekspertutvalg på ekspertutvalg, så går vi nå i gang med det. Jo, dette handler faktisk om hva slags barnehage vi skal ha rundt om i hele landet, og da trenger vi at det er nasjonale systemer på det også. Du må skille mellom to ting. Du må skille mellom det som vi valgte å gå videre med, som har flere forslag, blant annet kvalitetskrav og antall ansatte og antall pedagoger, og det vi ikke gikk videre med fordi vi er uenige. Og vi er uenige i forslagene om å tidsavgrense tilskudd, og vi er uenige i forslagene om å kutte antall plasser, fordi det går på bekostning av det enkeltstående private barnehagene som allerede sliter med økonomien. Vi må avslutte. Når får vi vite hva som ikke bare er tanker, men hva som faktisk er politikken her, Vågen? I løpet av 2023 så kommer vi til å lansere et helhetlig system. Ok, da er det bare å se frem til det, så får vi en ny debatt før valget antagelig. Det gjør vi. Ok, supert. Takk skal dere ha begge to. Elise Vågen fra Arbeiderpartiet og Mathilde Tybring-Gjedde fra Høyre.